Mange nordmenn tror at de kan reise til Schengen-landet uten å ha med seg passet sitt, men det stemmer ikke helt. Hvorfor stemmer det ikke, og hvorfor det så viktig for nordmenn å ha med seg pass når de skal til Tjekkia? Det mange norske borgere ikke klar over, at pass det eneste gyldige reisedokumentet vi har i Norge. I en del andre EU-land så har man ID-kort som utstedt av deres myndigheter, som tilsvarende et pass, men altså i Norge så det kun pass som gjelder. Og dersom man faktisk ikke har tatt med seg passet sitt, eller har mistet det mens man har vært på reise, hva gjør man da? Ja, når man skal tilbake til Norge, man kommer seg til Tjekkia uten pass, men når man skal tilbake og sjekke inn på flyplassen, så det nødvendig med passet. Alle må ha reisedokument når man på reise generelt. Hvis man har mistet det, så må man ta kontakt med ambassaden. Og hvis det enten stjålet slash mistet, så må det meldes til lokalt politi. Fordi at et pass et verdidokument, og det kan bli misbrukt. Så vil man da kunne få et nødpass. Og dersom man skal da få et nødpass her på ambassaden, hvor lang tid tar det, hvor mye koster det, og trenger man å ha med seg et bilde? Ja, man trenger to passfoto, så det lurt å ha med og forberedt før man kommer. Og det samme med en eventuell politirapport hvis det da stjålet eller mistet under oppholdet i Tjekkia. Det koster 450 norske, men vi har ikke noen betalingsterminal her, så man må ha med tjekkiske korona, som da vil være 1450. Så da utsteder vi det nødpasset på samme dag. Det, la oss si at det maks en time for å få det. Det finnes også tilfeller der man ikke har vært flink nok til å sjekke passets gyldighet. Hva slags regelverk gjelder ved innreise og utreise av Tjekkia? Ja. I Tjekkia så skal passet være gyldig mens man oppholder seg der. Så, men som du inne på, alltid lurt å sjekke når gyldigheten på passet sitt, at det gyldig mens man på reise. I andre land kan det være krav om lengre gyldighetstid. Og vi har også mange som tar med seg passet til barna eller ektefelle i vannvare. Så det veldig lurt å ta en sjekk før man drar på reise. Så det ikke noe konkret at det tre måneder, eller om det om passet går ut om en dag? Nei, det må være gyldig mens man oppholder seg i Tjekkia. Og det kan gå ut dagen etter når du kommer hjem. Det går helt fint. Tusen takk. Varsågod.